samles til samvær og glede. Bordet klart, barnas forventning lokkes av lukten av julemat. Lutefisk, laget av tørrfisk, behandlet med lut i 5-6 dager. Daglige skift av vannet viktig, prosessen blir riktig, godt resultat. Nøtter skal knekkes, det knaser i skjul. Slik det alltid når det blir jul. Julen for meg, håpet om frelse, troen på han som ga alt for synden. Og vi har pepper, og vi har timian, og vi har sukker, og vi har eddik. Vi har honning til juleselsen, og brødet safran og gurkemeie. Vi har skiskummer, alle hånder og Deilig å høre til livet dere. Vi har gledet oss ekstremt lenge til å komme hit og spille. Det for mange av oss lenge siden vi har vært i Bergen sist og spilt og gjort noe ordentlig, så det har vært veldig stas. Deilig helt siden vi landet første gangen i Bergen og hørte det første «Det en rævhåler!» 5 meter ut fra Flesland så kommer rævhålbemerkningen fra taxinæringen, og det alltid hyggelig. Så vi skal være her hele desember, vi skal slappe av og nyte en førjulstid her. Og det som er ekstra deilig for i hvert fall Vegard og meg denne julen her, med å være her i Bergen, det at familien vår i Oslo. Så det jo ikke feil.
Så vi har latt mor og mor ta julestria, og jeg vet at det voldsomt hektisk der hjemme, føler med dem. Men her det gode dager. Sover til 11, alt fint. Og sånn det jo, men for deres del, tenker jeg, det styr med julen, det stress og mye som skal gjøres og sånne ting, men akkurat nå, den neste timen her i hvert fall, så kan dere slappe helt av. Nå det vi som skal stresse, nå skal vi stå på for å underholde dere, kan senke skuldrene, og så skal vi gjøre det vi kan. Og det veldig mange av de bak her som synes det litt irriterende at jeg sier det, for det sånn, de får så høye forventninger og sånt. Jeg skulle noe faen meg bare mangle. Folk har betalt masse penger, vi er jo blant de top-notch underholdere i Norge, vil jeg si. Og, nei, don't think about it. Og da skulle jo bare mangle at vi klarte å fylle en time med litt moro. Jeg mener jo å gå så langt at dere skal forvente det aller beste, og hvis det mot formodningen noen som elendige, hvis Vegard glemmer noe tekst eller noe sånt, som høyst sannsynlig, så synes jeg dere skal gå på Instagram eller Jodel eller BA-snakk eller hva dere bruker, bare slakte og skrive. Det helt elendig, jeg holder ikke mål i det hele tatt. Men det gikk bra i går, vi håper at det går bra i dag også. Det skal bli julestemning, det skal bli julemusikk og snakk og vitsing. Men vi driver en del med jordbruk. Altså, ikke sånn på ordentlig jordbruk, men vi spiller et jordbruksspill som heter Farming Simulator 25. Yes. Og det jo, på en måte, for de som ikke vet det, så det en jordbrukssimulator, så du kan spille på PlayStation eller PC eller hva du vil, der du simulerer jordbruk. Du slår gress, og du fôrer kyr, og du må gjødsle og harve og høste og alt som du må på et virkelig jordbruk. Og dette gjør vi da en gjeng, vi har liksom hver vår gård, og så spiller vi sammen på en sånn server som går på internett. Og inne på den serveren, der går jo tiden kontinuerlig, ikke sant? Så selv om vi her i Bergen og koser oss med litt julegøy og sånt, så stopper jo ikke tiden på den serveren. Så gresset vokser, og dyrene skal ha mat, og alt går sin vante gang. Og grunnen til at jeg sier det fordi at vi har litt forefallende arbeid og ting vi ikke blir helt ferdig med før dagens forestilling. Vi har noe gress som skal leveres inn, og det tar ikke lang tiden. Så vi skal fremdeles snakke om vår barndomsjul i Afrika, sånn som planlagt, men hvis jeg bare kan ta det gresset samtidig. Vegard, så kan du snakke om, kan du ta det der barndomssnakket? Nå? Ja, at du bare forteller litt om oppveksten vår og sånn. Vi bodde jo i Afrika, det litt spennende sånn. Så kan jeg slå det gresset, siste biten. Ja, hei forresten. Ja, det jo... Vi vokste opp i Afrika, for pappa var sivilingeniør. Og vi feiret mye jul i Afrika, det var veldig spennende. Litt annerledes enn å feire i Norge, vil jeg si. Det var jo borgerkrig der nede, så det var mye sånn skytebasert feiring, kan man si. Det veldig fint å se på skyting på nattehimmelen egentlig, men det jo selvfølgelig kulest for de som står bak der som man skyter da. For de som står der som kulene lander, så jo ikke så fett, og det var der vi bodde da. Så der var det jo mye sånn, vi hentet jo masse kuler i gress, egentlig på daglig basis og sånt, men jeg husker på julaften så hadde vi sittet bort med basseng og feiret med de andre norske da, og vi hadde hatt julemat og åpnet gaver og sånn vanlig, og så når klokken nærmede seg midnatt, så hørte vi sånn her, pjong, pam, ping, tong, pong, i takene rundt omkring, og da sa mamma at liksom, nå ga det meg inn gutta, ja, og det var jo veldig smart tenkt. Det plast på maskinen? Ja, det masse plast, det bare kjør på. Og så gikk vi jo inn da, og så kom jeg bare på at mamma, jeg har glemt alle gavene mine bort med bassenget, sant? Og han var 11 år, så kanskje la han ikke ha gavene sine. Og her løste mamma det litt annerledes enn jeg ville gjort, for i stedet for å si sånn, ja, men jeg vet hva, jeg kan gå bort og hente deg den gavene dine, jeg bare slapper av, sant? Så sa hun, ja, ok, Bård, hvis du skal bort og hente deg gavene dine, så må du ta på deg en panne på håret. Og det høres jo vidt ut, men det var det han gjorde. Han tok på seg en fårikålgryte på hodet, og så gikk han bort i kuleregnet, som var et faktisk kuleregn, for det regnet faktisk kuler. Og så hentet han gavene. Vi har et bilde av det, kan du se her? Nei, ikke nå. Nei, ok. Men det i hvert fall et bilde av han, der han går med pannen på hodet. Og så sier liksom mammaen, når han kom tilbake, at ja, men det gikk jo greit. Det ga jo bra til slutt. Altså, det var en sånn gjennomgangsglede med mamma, at det ga jo alltid bra. Vi hadde blant annet en sånn politivakt som gikk og patruljerte rundt huset vårt med maskin i hver, veldig sånn tøff. Men det var mest for å ha liksom
kontakt med det lokale politikontoret og sånt. Og han var alltid drita full på jobb. Og så husker jeg en gang mamma sa, for sjefen hans kom for å kontrollere, da sa mamma, Bård, du må gå og vekke han Joao, for hvis sjefen ser at han søver på jobb, da får han sparken. Ja, for en del av det med å være drita full når du er politimann, er at du sovner i en busk. Absolutt. Det gjorde han alltid. Og da husker jeg visste han lå og sov, så da løp jeg bort til han, så lå han med beina ut, og så sparket han, og så vekket han, og da våknet jo han med sånn maskingevær inn i nebbet mitt. Jeg husker jeg var 11 år gammel, men det gikk jo bra. Det gikk jo bra til slutt. Det gikk kjempebra. Men apropos, hvordan går det her? Ja, sorry. Glemmer meg helt her. Greien er at vi må levere før klokken 12. Du ser oppe til høyre at det er 11:59, sant? Ja, da har vi bare 18 sekunder. Det tar bare 20 sekunder, så skal vi... Ja, nei, men det går fort tilbake. Jeg skal bare levere den ballen opp på toppen her, skjønner du? Og så er det... Jeg tror folk synes dette her er veldig kjekt. Ja, men det går dette. Det går, skjønner du? Det går veldig bra. Veldig bra dette her. Nei, faen! Ja, men det kan gå. Jeg er klar. Drit i det! Er det julestemning? Har vi kjøpt alle pakkene? Nei, vi har noe til. Hvert år er det samme mas med meldinger i øst og i vest. Hva ønsker du deg? Trenger du det grille? Hvilke steder liker du best? Det er en gammel myte som hvert år fører til et masse julekluss. Og det er lønne mulig å handle gave til en mann 40 pluss. Men i år har jeg en løsning, en kjempegod idé. Et klart og tydelig ønske, hør etter og skriv ned. Full fusjonsenergi er at jeg ønsker meg. Full fusjonsenergi, et lite kraftverk ifra deg. 100 millioner grader ned i kjelleren til far. Min helt egne reaktor, ja da hadde jeg blitt glad. Klart jeg kunne ønsket meg enda et knivsett med vidovner eller en grill. Men tenk med en helt egen fusjonsreaktor, alt man kunne få til. Jeg kunne lade huset, bilen, vogna, og ikke bare det. Vi klarte hele verden i 100 000 år, tenk på det. Det blir for meg litt ego å dra på vinsmaking for to. Når du kunne forsynt hele Kenya med energi fra litt fusjon. Alle sammen da, full fusjonsenergi er alt jeg ønsker meg. Full fusjonsenergi, et lite kraftverk ifra deg. 100 millioner grader ned i kjelleren til far. Min helt egne reaktor, ja da hadde jeg blitt glad. Full fusjonsenergi er alt jeg ønsker meg. Full fusjonsenergi, et lite kraftverk ifra deg. 100 millioner grader ned i kjelleren til far. Min helt egne reaktor, ja da hadde jeg blitt glad. Tusen takk. Tusen hjertelig takk. Tusen. Og jul med din glede og barnlige lyst, vi hilser deg alle velkommen. Velkommen. For noen er jula en sann glede, for andre er det stikk motsatte. Krangling om lønn har gjort at jula til nissene er blitt et rent mareritt. Så i debatten i kveld skal vi snakke om hvor mye skal en nisse tjene. Fjøsnissen? Ja. Hvor mye skal en nisse tjene? Ja, altså det er jo en diskusjon selvfølgelig, det kan man gå inn på nærmere der, men jeg vil bare si det at først og fremst vil jeg si at det har jo gått helt opp styr det siste året nå. Jeg bare tar et eksempel i dag da jeg var på vei hit og måtte gå gjennom galleriet, og inne på galleriet der sitter en nisse på hvert hjørne, ikke sant? Og alle de skal jo tjene penger, ikke sant? Og det er nok rett nok der, og da går jo nivået noe voldsomt ned, ikke sant? Og jeg kan jo ikke trekke kortet for å kjøpe mat engang, for jeg har ikke penger på konto, for jeg får ikke lønn i penger. Jeg får jo lønn i graut, sånn så nisser skal gjøre. Og det er klart at da kjenner jeg det koker litt over for meg. Ja,
Ikke sant? For dere fjøsnisser, Ja. så synes dere jo at lønnsnivåene skjevt. Ja, skjevt det, og ta litt grann mildt I for å si det sånn. Han, plastikknissen fra USA her borte, han tenker jo ut, altså I fjor tok han ut 3,5 millioner kroner I lønn, og bare det jo sinnssykt, men det greit. Og så I tillegg så eier han et selskap som heter Ho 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 Limited, der han, de gikk jo da med overskott I fjor på svimlende 128,9 millioner kroner. 128,9 millioner kroner. 128,9 millioner kroner! Det var helt sykt! Ja, nå har vi jo Santa Claus her som kan snakke for seg. Santa, hvordan kan du forsvare dette her da? So first of all, I just want to say hi to everybody. It's so nice to see you. You all look amazing. You look great. You look amazing. You look fantastic over there. So that's all right. And then I just want to say that I love being in Bergen. It's my first time here. Absolutely super beautiful little city. Just went to Fløyen. Has a spectacular view, so that was amazing. And you know, before I got here, I actually did a deep dive into my roots at myheritage.com. Turns out my forefather, St. Nicholas, is actually from a place here in Norway, not far from Bergen, called Greece. Yeah? So it looks amazing and I totally want to go there. And also, I just have to say that I love your dress. Fantastic. Thank you. Santa Claus, kom igjen nå bare snakker du deg vekk. Altså, hvordan kan du forsvare at småbarnsfamilier bruker titusenvis av kroner på leker som ender så søppel og fyller verdenshavene med plast? Yeah, thank you so much. Santa, vær så snill. Yeah. Hei, rampenissen, hvor sa han det, ja? Yes. Rampenisse, Ja? du ansatt som PR-rådgiveren til Santa Claus her. Stemmer. På en ganske lukrativ kontrakt, må jeg si. da. Ja, hvor kan du forstå hvor er pengene blitt av? Ja, vi driver og leter etter bytte på ballrommet. Folk mister spenn ut av lommene. To skålerier, kun for en tier. Merkerne best uansett hva de sier. Lykke til, skikkelig på posen. Har du lagt mulighet til utenom mosen? Hei! Rapportfremmer meg steppet av bilen og komme inn. Chips skal være fett fritert. Brun og duppen av fett plassert. Hele jenten er fett basert, og bilen ikke er fett parkert. Nå sitter jeg endelig med burgeren I hånda. Sitter og setter som faen fra panna. Første biten av alten, beste nå spiser vi opp på rullen neste. Isn't it amazing? Fantastic. Yeah, thank you so much. You know, having a strategic communications advisor is just amazing. It has been super helpful to me. It really takes a lot of weight off my shoulders. And also, I just have to know where you got those shoes, because they're amazing. Yeah, so nice. De svarer jo ikke på noen ting. Nei, Det er bare å jobbe. Ja, det sant. Santa, du svarer ikke på noe nå. Hvordan kan du forsvare deg selv? Se på fjøsnissen nå da. Du kom fra USA helt til Norge og bare utslette han. Ja, og hadde det en gang vært sånn at han kom hit og slo seg ned og bidro til felleskassen, slik som vi andre hardtarbeiderne vi sier det, så hadde det vært en ting. Men det eneste han har oppnådd for staten Norge jo at han har fått sponset en sånn pendlerleilighet fra Nisse Nord, så han kan disponere. Og disponere når han I landet, da skal han liksom ha noe, og hvor ofte han I landet da? Det maks 2-3 minutter på julaften, og han skjuser rundt på denne magiske julesleden sin, så skal han ha en leilighet for 2 og 3 minutter? Altså, det nødvendig? Er det nødvendig? Er det nødvendig? Ja, men Er det nødvendig? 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 Og det vises her at det var nødvendig. Yeah, so, I mean, first of all, I just want to say that I love your temper. It's so cute when you get angry like that. It's really fantastic, and it goes really well with the jumper. I mean, that's such a Scandinavian look, and it's totally coming for next year. Amazing. And then I think, you know, I think even the Fjellsnisser here can appreciate the fact that we all need a place to stay, if you know what I mean, to just get those 5 minutes of shut-eye. So that's just amazing. And, you know, I've heard rumors that the Fjellsnisser himself has a farm that is pretty huge, am I wrong? Ja, altså, fjøsnisse, du tar jo ikke ut lønn, men du bor på en ganske herskapelig gård, som staten støtter med 12,8 millioner I fjor. Den ikke jeg som eier for det første, og hva jeg disponerer eller ikke, det jo sak for en helt annen diskusjon, og det trenger ikke vi å gå inn på akkurat I detaljer. Jeg kan godt komme tilbake og snakke om det, så poenget mitt her jo at jeg jobber dag inn og dag ut for at jeg skal ivareta norske tradisjoner og opprettholde en norsk jul, slik vi alltid har hatt det med gode norske juletradisjoner, god norsk julemat, og at ungverden skal kunne få gode norske treleike, så minst like kjekke som La Bio Bio.
Det driter jeg. Det handler om norske juletradisjoner. I think there's room for, everyone. I think there's room for all genders, all races, ethnicities, and also I think there's room for all kinds of animals, And that's why I just love this animal, because I've never seen anything like it. It's so stupid and so cute, and I need 5,000 of these. So, because we don't have these, and I mean, what is this animal? Dette her for et idiotisk spørsmål. Dette her er jo en... Det spiller ingen rolle om dette er en egg eller om det er reinsdyr eller om en grevling. Jeg driter nå i det. Poenget her er jo at vi trenger den garden for å produsere disse her, og vi lager det der oppe. Det er ikke jeg som lager det engang. Det er ungene på garden som lager det, så driter nå i det. Det har jo ingenting med meg å gjøre. Fjøsnisse, ja. Altså du klager på Santa Claus at han har en PR-rådgiver, men du har barn som jobber for deg? Ja, men det er jo ikke et tradisjonelt arbeidsforhold i den forstand. Altså, det er ikke noe sånn, det er ikke organisert arbeid, det er jo bare de som kommer opp på garden min av egen fri vilje. Og så lager de sånne elger eller grevlinger, og så lager jeg kakao. Og litt kos. Ja. Du får barn opp på gården din, du gir dem kakao og kos? Jeg må slutte nå, det er ikke det som er poenget. Om de koser seg eller jeg lager kakao eller elger eller grevlinger, altså det er jo ikke det som er poenget. Poenget er jo at jeg står dag inn og dag ut og grever i fjøset med min møk og gamle minner opp til knist og prøver så godt jeg kan å holde julen i hev. Og så kommer sånne plastikksleike dritfolk fra Amerika og ødelegger hele driten. Og jeg føler jo dette er et gjensidig forhold mellom meg og befolkningen. Men jeg føler at det må bli sitt fest gjennom meg. Jeg føler meg helt gjennomsiktige. Og det burde være gjensidig respekt med det. Ja, hvordan er det ikke ser det så langt? Hey! Listen. You talk about greed and capitalism. But tell me this, who built the factories to make the toys, Who ships them across the world so that every child, rich and poor, gets to wake up with something to hold? Let me tell you a little story about a boy named Tommy. And Tommy's papa, he lost his job last winter. His mama cleaned his offices at night. Now in your world, Mr. Fjosnisse, little Tommy gets a pat on his head and a bowl of oatmeal. But no hope, no light, no gifts. In my world, the mall stays open. The factory hums. The truck drivers keep plowing through the snow so that on Christmas morning, little Tommy gets to rip open a shiny box. And for a moment, he forgets the bills. He looks over at his mama. His mama's crying. Why are you crying, Mama? She cries out of happiness, not out of fear. Maybe I keep the wheels moving when the world wants to freeze. And maybe the jingling bells of capitalism, maybe they ain't noise. Maybe they are the very heartbeat of Christmas itself. Merry fucking Christmas, and God bless America! Thank you. And now, ladies and gentlemen, from Leiervik Stord, here to entertain us, the Queen of Comedy. Give it up for Martha Leivestad! I love you, guys! Deilig å være her. Herregud, mitt navn er Martha Leivestad.
Nei. Dere hadde 10 millimeter og Dere ser det vel på meg? Jeg skilsmissebarn. Jeg oser det, jeg vet jeg gjør det. Er det flere her som skilsmissebarn? Ja, Noen som litt glad for det, eller? Er det noen som liksom kjenner på det nå når jula kommer, at det litt tungt å være skilsmissebarn? Kom igjen, vi bare 900 her. Her det bare et åpent rom. Jeg synes det i hvert fall litt tungt. For når du skilsmissebarn, så må du velge hvor du skal være i jul. Og du må splittes, enten må du være hos pappa, eller så må du være hos mamma. Og det vanskelig nå, for eksempel. I år skal jeg være hos pappa. Og mamma, hun vet det veldig godt. Men allikevel kommer hun bort, og så spør hun meg, hun tar seg til nakken, og så går hun som en skuffet kvinne. Hvor skal du være i år da, Martha? Og jeg må si sånn, mamma, du vet jo at jeg var jo hos deg i fjor, så betyr at jeg kommer til å være hos pappa i år, vet du. Ja vel? Fuck off! Altså det og liksom, mamma, vær så snill. Men jeg skjønner hun sint, for mamma, hun groomer meg hele året. Hun begynner å gi meg pakka i mai. Når julegavene kommer i mai, da skjønner jeg du blir sint at du velger å dra til far din i stedet for. Pappa derimot, han aner ikke at jeg kommer til han i år. Han har ingen idé. Jeg kommer til å gå inn døren 24. desember og være sånn, hallo! Og han sånn, helvete! Skal du være her, Martha? Randi, finn tallerkenen! Gjør meg ikke midten. Pappa veldig en nydelig mann, dårlig på gaver. Han har gitt meg 4 gode julegaver de siste 30 årene, og han heller de over hodet mitt. Sånn der, ja, du husker den! Jeg får lære som opplever, du husker den! Gaven du fikk i 2009, du husker den! Og da gjør jeg husker veldig godt. Jeg var 14 år gammel, og så sitter jeg med juletreet, og jeg får denne her harde gaven av far min. Jeg pakker den opp, og så er det en iPod-høyttaler. Husker du iPoden? Ja. Ja, det gjør vi. En liten duppedings som man hørte på musikk på før Spotify kom, og nå hadde jeg en høyttaler til iPoden min. Det var helt utrolig. Jeg var helt i ekstase. Jeg var sånn, pappa, tusen takk. Og han sier sånn, ja, veldig fornøyd med seg selv, ja. Og da som jeg så fikk med den gaven der, da at den skal stå i stoven. Så skal han ikke til bordet, sant? Og da, rett tilbake igjen til at du ikke liker jula. Det er vanskelig. Altså, jeg prøver å få inn disse juletradisjonene, da, for at da, når du er skilsmissebarn, så det er liksom det er forskjellige juler hver eneste jul. Så jeg prøver å se på litt julefilm. Er det flere her som ser julefilmer hver jul? Ja, Hjemme alene. Ja, det er noen Hjemme alene, eller? Ja. Gutta digger Hjemme alene, ass. De ser på han lille drapsmaskinen Kevin og sånn, han er rå. De er sånn, han vil jeg bli. Han prøver å drepe 2 menn med klikkekuler. Han vil jeg bli. Jeg er ikke så glad i Hjemme alene. Love Actually. Ja, Love Actually. Jeg elsker Love Actually. For den er realistisk. Fordi at alle har lyst til å knulle alle. Statsministeren vil knulle assistenten sin, forfatteren vil knulle assistenten sin, sjefen vil knulle assistenten sin, men ikke kona si. Da går hun inn på soverommet sitt, setter på Johnny Mitchell, og da synger hun I look at life from both sides now. Og da sitter meg og mamma sånn. Jeg prøver å finne love, actually. Prøver å få det til å skje. Jeg er single,
Og jeg er alltid single rundt juletid. Det går aldri min vei. Aldri, aldri. Altså, i fjor datet jeg en fyr, eller datet, han hadde sett på 4 ganger. Det holdt. Så i julegave skulle han få en PlayStation 5 av meg. Men han slo opp før da, så han fikk aldri den. Men jeg fikk julegave han da, og det var stressutslett og et Tinder-abonnement. Så i år så tenkte jeg skulle ta det i bruk, så jeg var faktisk på en date nå for noen uker siden. Thank you, Forum. Ja, det var stas, herregud. Og denne daten min, han skriver til meg på Tinder. Du, Martha, jeg har lyst til å møte deg 2:00 på denne spesifikke kaféen. Og jeg sa, wow, ok, blir gira, sant? Og jeg setter meg på kaféen, 2:00, sitter og venter på han. Han kommer inn, han er høy. Da holder. Vi begynner å prate, praten går veldig, veldig bra. Åh, jeg blir så gira, sant? Og jeg blir sånn, herregud, kanskje han her kan bli med hjem til jul? Og så kommer det en Securitas. En vakt kommer bort, og så sier han, hei, til daten min, hei, du har ikke lov til å være her. Du har ikke lov til å være her, og da vet du veldig godt, bli med meg ut. Åh, jeg blir helt sjokket, daten min sier, ja vel. Og går ut med Securitasen. Jeg sitter igjen, ser de gjennom vinduet bak meg. Sitter der 2 jenter som kjenner meg igjen da, og sett hele greia, og de snur seg sånn til meg. Åh, den er lei, Martha! Martha, den er lei! Ble du lei deg nå, Martha? Ble du lei deg? Ja! Jeg ble lei meg. Han skulle hjem til jul, jo. Vakten kommer tilbake igjen. Han sier til meg, Martha, åh, dette er dumt liksom, men han her har ikke lov til å være her. Han har ikke det, han er utestengt fra denne kaféen, fordi han stalker damer som jobber her. Han er en stalker. Men han vil gjerne snakke med deg utenfor. Ok. Møter daten min, han står ganske sånn, han er høy, så han står og, ja, heller på. Han er, ja, hva sier de da? Hva sier de? Og jeg sier, det de sier er jo da at du ikke har lov til å være på denne kaféen her. At du er utestengt fra en kafé 2:00 på dagen. Er det mulig å bli? Hvordan har du klart å få det til? Utestengt? Hvordan? Nei, du skulle livet hjem til jul! Wow, wow, wow. Eller ho, ho, ho. Passer stemning og sånt. Så, hva skal vi nå da? Hva vil du nå? Skal vi på baka brun da, eller? Nei, sier jeg. Nei! Der er jeg utestengt. Folkens, det var det jeg hadde. Tusen takk for meg. Tilbake igjen. Jeg tenkte å bare spille et lite utdrag fra Grevinne og hovmesteren på Loop Station. Yes. Sånn. Ligger den der. Der. Skal vi se. Der går det sånn. 3, 4, 5, 6, 7, 8, sånn. Bort her, ut der. Hei sammen ut da! Ok, Forum, er dere klar for Grevinne og hovmesteren? Nei! Nei, nei! Gikk det bra? Au, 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 au. Au, au, au. Au, au, au. Det slo meg. Au. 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 Au, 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 au.
1000 kalorier kun for en tier. Mac det beste uansett hva du sier. Rull opp til utenfor, skikkelig opp til borsen. Tar det der burgeren uten å hose. Hei, for jeg kom frem til meg. Stepp ut av bilen og kommer inn. Det er noen som har hørt Mac-en-sangen. Det er helt rås. Ja, for en! Havrebil! Det er bra Martiner! Det er bra Martiner! Oi, Henrik. Ikke meningen å avbryte. Det er konge, det opplegget der. Jeg bare synes ikke vi skal spørre sånn flere ganger om de har det bra og sånn, skjønner du? Åja, Sånn, har det bra! Hva med fint? Nei, ikke gjør det. Eller sånn, alle gjør jo det hele tiden. Sant? Vi har gjort det sikkert 3 ganger allerede i dag. Ja, jeg Og så det er så vanskelig for de å svare oppriktig om de har det bra. Sant? Skjønner du at de fleste har det jo sikkert helt fint. Og så er det kanskje noen som ikke har det så bra. Sant? Og da får ikke de sagt det at nei, akkurat nå sliter jeg litt på hjemmebane. Og hvis det er noen som sliter på hjemmebane, eller har noe annet, så for Guds skyld ta tak i betjeningen og snakke litt med de. For det, altså, vi har full fokus på mental helse, og det er viktig. Men det er kanskje ikke stedet akkurat nå, så jeg tenkte kanskje vi heller kan bare sette pris på, liksom, jeg hadde lyst til å ut her og si at jeg setter veldig pris på publikum. Det er jo fint, og at dere er her, sant? Det er jo veldig viktig for oss, og at dere blir og sånn, så det er vi veldig glad for. Så jeg hadde litt lyst til å gi noe tilbake, og nå, jeg har ikke noe til alle da, men jeg var på bystasjonen i dag, så kjøpte jeg en sånn Oral-B EO Series 2, 100% cleaner teeth. Den er ikke så dum, koster 999, pressure sensor, 3 modes, lasting battery, så den skal være ganske bra, så jeg har ikke til alle, men jeg har en da, så hvis det er noen som har lyst på en sånn, og så, her, der hun, nei, det er du som peker på at hun vil ha. Syns du ikke hun har fine tenner, eller? Men du da, vil du ha? Nei, du vil ikke ha. Ja, du har, ja. Ja, hun har noen andre, noen som ikke har. Her er det, ja, her. Hva sa du? Jeg hopper ned her, jeg. Hyggelig, vær så god. Hva heter du? Marielle. Veldig bra. Har du fra før, eller? Nei, så du skal bruke den selv, du skal ikke gi den i gave. Nei, veldig bra. Så, gi en applaus til Marielle. Jeg ser hyggelig. Er du her alene, eller dere to her? Det er kjæresten. Vært det lenge, eller er det første date? Nei. I dag er det faktisk 1 måned. Nei, 1 år og 4 måneder. Er du litt sånn spesiell jente, du, Marie? Det er rom for alle her på forum. Og nå får du regne tenner, og det blir jo her, det blir helt magisk. Hva driver du med til dagen? Shit, man. Skriver bachelor i... God! Hun skriver bachelor i interkulturell kompetanse. Jeg vet ikke hva du driver med om dagen, men... Det er ganske sikkert. Hva betyr det? Jeg studerer møte med meg. Du gjør ting som er bare langt forbi meg allerede. Og hvor gammel er du? Fylt 22, vet du. Herregud. Nei, gratulerer, det er godt jobbet. Og Marielle, det lurer på, hvordan ligger du an sånn julemessig? Har du kjøpt gaver? Er du ferdig? Halvpess? Gleder du deg til jul? Er det noe du gruer deg til? Eller er alt fint? Ja, du gleder deg til alt. Gruer deg ikke til noen ting. Det er fantastisk. Og ikke noe sånn stas og julestas og... Nei, herregud. Når jeg var 22, så var livet helt jævlig. For deg er det helt tipp-topp. Jeg tenkte vi kunne lage en sang til deg. Kanskje han lager en sang til deg? Ikke litt sånn hyggelig? Ja, for det har du ikke fått hittil i jul. Nei. Kan du lage en sang til meg? Ja. 1 år og 4 måneder. Nei, 1 år og 4 måneder. 1 år og 4 måneder. 1 år og 4 måneder. Litt roligere, tenker jeg. Litt sånn koselig julelåt. Ja. Ok. Hun har ingen problemer, det er bare happiness. Ok. Kanskje det er det som er det største problemet. Hun har egentlig ingen motgang. Nei. Hun flyttet til Hellas 4. januar. Ja, ok. Hun skal jo på en flyktningsleir. Det er litt stress, kanskje da, eller? Det kan det bli litt stress. Ja. Så det kan du ta med. Ja, ok, ja. Ja, flott. Nå får du deg en egen sang. Marielle, hun gleder seg voldsomt til jul. Men det ligger en liten
bekymring i skjul. Hun studerer dans, men hva vil du bli? Hun skal til en flyktningleir i mai. Ja. Var det bra, Bård? Oi. Mariell, hun koser seg voldsomt i kveld. Hun studerer bachelor i dans og i sprell. Hun gleder seg til 4 måneder fra nå. Da skal hun til Hellas og sole seg opp. Men var det ikke noe annet hun hadde bachelor i? Ja, det var det nok. Fysiologi. Jeg tror du må følge med. Det var mye mer sånn flyktningorientert og interkulturelt. Det var noe kulturelle ting. Interkulturell utvikling. Ja, nå begynner det å komme seg. Og det er litt av en luring, Mariell. Nå skal passe flyktninger. 1 år, 1 år og 4 måneder har de vært sammen i kveld. Noe som i denne dur. Ja, jeg tror du kan få en fin jul, Mariell. Helt siden hun var kun 3-4 år. Og hvis hun skulle bli noe mye fetere enn Bård. Hun skal studere masse ting om flyktninger og fine i Hellas. Mye bedre enn å være simpel gitarist på en scene i Hellas. Ja, kanskje får en fin jul likevel. Hun har jo fått sin helt egen sang her i kveld. Og takket være Vegard og Ole og Bård. Blir det Mariell sin jul? Vil du få tur til Hellas i mai? Er det ingen andre som besøker deg enn meg? God jul, Mariell! Merry Christmas! Okidoki, grote gewelden. Presenteren, ik ben Joop Westerdijk, ik ben firsteamanuensis in de Nederlandse juletraditie en stipendiaat in Rotterdam Universiteiten met speciaalveld voor cultuuruitwissel. Dat is ook cultuuruitwissel, dat is een speciaalveld daarin die ik dan van de Mariell, zoals je staat ervan. Ook, ik heb een vraag voor u in het publiek. Het eind in het publiek had de Nederlandse juletraditie gefeierd. Nee? Alhoewel, niet de problemen. Dat kan ik verklaren een beetje van een differentie van die Nederlandse en de Noorwegische juletraditie. Oké? Ik heb een beetje van een voordracht dat ik vergeet bij zijn vertotbaarheid. Dat is informatief, dat ik het eigen volle rijden gaat niet verkeerd bepalen, Chopin. En ik pik voor eigenlijk voor de zoekhoorber weet heel fijn is, maar wat eigenlijk ik ben ik. Dan kon u met een fotografie starten. Dat is fotografie nummer 1, Philip. Dat is in beelden van een Nederlandse traditionele julekanaal. Dat is een julekanaal met een gelender rond de geire die zien, die toren in de bakgrond, die juletrevolutie van de geire. En dan, die kanaal buiten, en dan kan je een beetje detail in de nederste julen van de heugen, dat kan een knalgroene gardine zijn. Hè?
En die zijn knalgroene gardinen, dat is een populaire juletraditie van Nederland. Dat kan je signaliseren uit de geheimen en de niet-geheimen. Dan had we een beetje melodie, dat een traditionele julesang voor het eigen, door een beetje geheimen, dit en een geheimen, dat beslijmen zonder vereinen, wat bereiden zat er een aan, ten geheimen. Dan kan ik zingen van de heilig perfect. Oké, dankjewel mama en papa. Dan kan u pille nummer 2 verklikken, Philip. Pille nummer 2. Dat is een traditionele juletorgsysteem van Nederland. Met de sausbolden, die opstillingsplassen, die fonteinen, systemen, en julegran in het midden. En een julegran had een beluistingssysteem met 220 volt wechelspanning. Want dat is een speciaal, super speciaal stabiele stroomsysteem van de julebeleving. Ik wil onbevallen van de Gert van de Eindselijn. Oké, dan wil ik progresseren van een nächste thema. Dat is de julemaandtraditie van Nederland. En in Nederland is het een beetje vereist met een pommersvaardigheid. Want die multitude van de geiten, die appelflappen, ollebollen, kelenpatten, kissenpatten, die patten snippen of snappetippen. En die kronen bewerken in de kerststoel. Dat kunnen we nummer 3 flikken, Stijn Philips. Kerststoel is een zutenbakwerk. Met die sukatten, die rozijnen, die kronen, gaberingen, die walnutten, die hasselnussen, die pittenvetten. Ja. Een vraag van het publiek. Ja. Ik wonder, deze bakwerken is natronbaseerd door de gearbox. Dat zijn een goede vragen. Wat is uw naam? Wat? Wat is uw naam? Ik het Tom Holland. Tom Holland. Een excellente vraag, Tom Holland. De vraag is die kerststoel een natron gearbaseerde bakwerk? Want de antwoord is gearbaseerde, Jan. Dan moesten die grijpen toch nog hebben om het te hebben. Heb u een alternatief voor de glutensensitieve lactose? Ja? Klaar, ik weet het. U hebt een glutenvrij alternatief, hè? Ja. Maar ik zie niks in de golden. Dank u voor uw respect. Oké, dank voor de vraag. Oké. Dan wil ik progresseren voor het eerste thema, dat is de julefiguren van de Nederlandse juletraditie. Want dan kan ik het verrijden met die julefiguur, ook de julefiguur, dat is Sinterklaas. Sinterklaas, ik ben op billen nummer 4, klik aan Stijn Philip. Sinterklaas is een klein julekanaal ter Geiren, omdat je heeft een multitude similariteiten met een Noorwegische julenische vaar. Je ziet die lange witte haar en de mensen, die ruide kakken kopen, die al een vergulde staven in de achtergrond, met die kunnen flikken en kakken en kikken. En dan kun je toppen naar haar tappen en je de palenhand met leiden. Dat is het. Ik vraag van de ouders. Ik hoor dat deze Sinterklaas. Sinterklaas, ja? Ja, is een patriarchalische, machonistische drift. Dat is een goede vraag. Wat is uw naam? Stijn van Eyck. Stijn van Eyck. Dankjewel voor de vraag. Dat is, wat is er voor in Nederlands? Op de dialecten. Ja, dialecten, ja. Vrouwenstad. Vrouwenstad? Oké. Zuid-Vrouwenstad. Ja, Zuid-Vrouwenstad in Friesland, begrijp ik? Friesland, Eversles. Eversles. Oké. Met die keuren met de van de A12 van die Gerbest? Ja, dit wordt schreeuwen, ja. Ja, je hebt het vrijdag nog gelijk het is gewoon dat ik ben van slettenbakken in dit. Dat is ergens zo. En nu in rusttrafiek is wat gehalen. Gehalen. Oké, maar die vraag is. Ik wonder, gaat u een feminine alternatief? Een feminine alternatief is wat was je dan de manchauvinistische gedrietfiguur, hè? Ja, de antwoord is ja, ik heb er dus een aantal thema's, hè. Sinterpupper. Ja. Geen probleem, oké. Maar die Sinterklaas is niet alleen optreden. Hij had een assistent optreden. Deze assistent is genaamd Zwarte Piet. En Zwarte Piet is die head-operateur voor de operatie, de logistische operatie van de Sinterklaas-team. En met een part van deze arbeid die ze op en neer gevaren, op en neer vieren en heesen in de schoorsteensystemen. Voor die bakkelenwijden. En in deze schoorsteensystemen, dat is een ensemble zoet van de vieren, met de koksvieren, olievieren en de wijvieren.
Und diese Koks werden ansammelt in de aanzichten van de Zwarte Piet. Und dat had ze de naam Zwarte Piet gefeiert. Hè. Dat is een traditie van de Nederlandse, de juletraditie van 48 rond te traden. Dat kunnen we in beelden, in de beelden nummer 5 gewezen. Zijn films? Dus? Dat is Zwarte Piet. Diese Bilder, ich mosse, die geven die racistische motieven. Is het wel? Es ist ein rassistisches Motiv mit der Schwarze Piet. Das ist eine problematische Situation. Hè? Oké. Dit is problemen. Ik heb een probleem met deze racistische traditie. Ja, oké. Wat is uw naam, hè? Triggertom. Triggertom, oké. Uw gedanke dat is, je kan verklaren, het is niet een racistische doelspuk. Nee? Nou, we hebben een schuldsysteem in de aanzicht te krijgen, hè? Want je hebt graag een niet systeem, niet de racistische, want ik kan verklaren, ik kan betekenen dat de Nederlandse juletraditie is sturen en zo'n fok. Oké. Dank je voor respect. Niet probleem, geen probleem, oké. Dank u wel. Dank je. Dan wil ik afsluiten is in de Laforendraal met een juletraditie van Nederland en julesong. Dat is een traditionele julesong, dat is een hey jul met een kleden. Ik ben eigenlijk voor het beste zingen alleen, heel alleen. Want wat kan we in de refrein zingen allemaal in alle zang in alle klank plaaien. Oké, dan gaan zingen we dit lied. Alright. Hey jul met de kleden, een gevoel lijst. Van Hilservik naar Rotterdam. Die klappen und pakken und kruisen van der Geist. In nieuwe gaten treinen zonder kaart. Kom aan! Die klas die handsken, wie dansen lied voor mij. In Nederland, wie dansen ook en al voor de neiden en boeken. Maar wat is de broemel van de roemel in stond? Toch hebben jullie de vrije problemen. Of wat als u ijzen en kerststoelprobleem? Die heb een glutenvrij alternatieven. Allemaal! Wie kan die afschrijven? Wie kan ze niet voor mij? In Nederland, wie kan ze toch aan jou worden? Neiden en boeken. Respect voor jullie, broers! Respect voor jullie! Dankjewel! Dankjewel! Oh! Moet ik klappen pakken? Nå natten her, snøen laver ned. Stjernen viser vei hjem til julefred. Og da samles de vi kjenner så godt, i et håp om fred på jord. Julenatt, stjernene tent, grøten klar, barna venter spent, og vi spiser fredet fugl. Ja, da vet du at det jul. Prestebok med falske dødsbudskap. Frigatissegløgg, baker, leirompau. Mobber barn som går til logoped, leser høyt fra Wikileaks. Julenatt, stjernene tent, mor hjemme lik, pappa leter spent.
tanken, ja nå er det jul. Julenatt, stjernene er tent, farvis er så som har blitt betent. Og vi sløyfer med kabul. Ja da vet du det.